lokalet vårt. Eller en av de gamle lokalene vårt. Første, eller? Første, eller andre lokale. Første lokalet vi hadde var en grisebinge, så avanserte vi hit. Det er et hønsehus. Sjekker du ut, eller? Ja. Akkurat nå så er det ikke så jævlig mye aktivitet her akkurat nå, men... Det er mye høne sett opp her, ja. Her er det noen som har lagt noen egg, ikke? Dette her er sånn... Hvordan føles jeg for når du er her nå? Jeg er ikke glad i det huset her. Men jeg er glad det står her, eller noe. Er du lei deg? Du... Nei. Lei meg når jeg er her, nei. Nei. Når er det du blir lei deg? Når jeg blir lei meg? Ja, jeg har begynt allerede å bli litt lei av å være her nå. Så nå er jeg litt lei. Akkurat nå har jeg blitt litt lei. Så skal vi stikke videre, eller? Hey! Hey! Ja. Men når gråt du sist? Når jeg gråt sist, var vel... Tja, ikke godt å si. Det husker jeg faen ikke. Nei. Når gråt du sist da? Husker du det? Skal du ikke spørre meg om når jeg fikk mitt første kyss, da? Det begynner å bli lignende litt på dette her, altså. Når fikk du ditt første kyss, da?